Holdeutferdigheten for bedre til norsk ved Anita Johanna Tormoen ved Nasjonalt senter for selvmordsforskning og forebygging. Sett dem holdeutferdigheter kjent som for bedre øyeblikket handler om å gjøre noe med en krisesituasjon for å redusere hvor ille den Den består av 7 ferdigheter. Indre bilder betyr å bruke bilder til å skape mer avslappende omgivelser, din egen personlige forestilling av et hyggelig sted du kan flykte til når du stressa. Du kan leke deg med dette og utvikle bildet mer etter hvert. Det kan være basert på et ekte sted du kjenner, eller det kan være fantasert, så lenge det en omgivelse hvor du føler deg trygg og rolig. Den andre måten du kan bruke indre bilder på ved faktisk å forestille deg at ting går bra. Forestill deg at du klarer deg bra. Hvordan de neste par ukene og månedene kan bli på en måte som fin, rolig uten kriser. Den siste måten du kan bruke indre bilder på ved å forestille deg at stresset forlater kroppen din. For eksempel kan du se for deg at stresset renner ut av kroppen din som vann ut av et rør. Mening refererer til den ferdigheten hvor du i bunn og grunn sier til deg selv «Hvis jeg må gjennomgå dette, så skal jeg i hvert fall få noe ut av det». Mening en form å lage sitronsaft av sitroner på. Hva kan jeg få ut av den opplevelsen, selv om den føles grusom her og nå? Det kjente sitatet «Det som ikke dreper deg gjør deg sterkere» faktisk et eksempel på dette. Det handler om å si at det noe jeg kan få ut av situasjonen, og det skal jeg finne. Jeg skal finne meningen. Krisesituasjonen viktig fordi den hjelper meg å forstå hvilke ting som viktigst for meg, menneskene som viktigst for meg, og verdiene som viktigst for meg, slik kan du tenke. Den tredje ferdigheten bønn. Ferdigheten består i å åpne hjertet ditt til en overordnet skapning eller større visdom, og be om styrke til å komme deg gjennom denne vanskelige tiden. Bønn kan kanskje være en viktig del av livet ditt allerede. Andre, som religiøse uten å be, eller som ikke identifiserer seg som religiøse, kan fortsatt bruke ferdigheten, fordi man kan be til mange ulike ting. Det må ikke være til noen Gud, det kan være til din egen visdomssans. Bruk et minutt på å gå inn i deg selv, og be om styrke til å komme deg gjennom situasjonen. Den fjerde ferdigheten avslappning. Her fokuseres det på å slappe av øyeblikket, som en måte å gjøre øyeblikket mindre smertefullt. Ta et par minutter til å bare sitte og puste dypt. Sørg for at utpust lengre enn innpust. Det utpust som leder til den psykofysiologiske responsen og avslappning. Andre ting du kan gjøre for å slappe av å ta et beroligende bad, eller et dusj, sitte og drikke te eller kaffe med en bok i en behagelig stol, yoga, eller ta en 5 minutters pause fra alt annet for å gjøre noe mer beroligende og fredfullt. Den femte ferdigheten å gjøre én ting om gangen. Når vi i krise, når vi opplever et høyt nivå av stress, tankene våre ofte 1000 steder på en gang. En ting av gangen handler om å vie din fulle oppmerksomhet til bare dette ene som du gjør for øyeblikket. Det kan være hva som helst. Det kan være at jeg tar oppvasken, og i dette øyeblikket tar jeg bare oppvasken. Jeg går fra bilen min til jobb eller hjem, og jeg går bare. Det den eneste tingen jeg gjør. Jeg en samtale med noen, det alt jeg gjør. Sitt deg selv bevisst i de neste 5 minuttene. Jeg skal gjøre denne ene aktiviteten, og uansett hva den skal du vie din fulle oppmerksomhet til bare den. Den sjette ferdigheten ferie. Det handler om å gi deg selv en fysisk og psykisk pause. Det å legge deg i senga. Dra dyna over huet i 20 minutter. For at ferie skal fungere som en ferdighet, må du gjøre det på en måte som ikke skader deg selv i det lange løp. Du skal for eksempel ikke ta ferie når du skulle vært på noe viktig. Du sier til deg selv, jeg skal gjøre dette i en tidsbegrenset periode, og bare la meg selv zone ut. Jeg skal se på det mest tullete jeg kan finne på nett. Jeg skal sitte i sofaen og spise chips i 20 minutter. Dette skal jeg gjøre, og når timeren går av, ferien min over, og da skal jeg gå tilbake til arbeid. Det handler bare om å ta en pustepause. Den siste forbedre øyeblikkeferdigheten selvoppmuntring. Selvoppmuntring enkelt og greit å heie på deg selv. Det å gjenta gang på gang de tingene du sannsynligvis ville sagt til andre, men i stedet si de til deg selv. Eksempelet kan være, jeg takler dette, jeg klarer det, jeg kommer til å komme meg gjennom dette. Dette vil ikke være for alltid. Dette vil gå over. Det greit å føle det sånn. Å oppmuntre seg selv faller kanskje ikke naturlig for deg, i så fall kan du spørre deg selv, hva vil jeg sagt til en venn, for så å føre det over til deg selv? Du må lære deg kunsten å snakke til deg selv, som om du snakker til noen andre. For å oppsummere da, de 7 forbedre ferdighetene indre bilder,
mening, bønn, avslappning, gjøre en ting av gangen, ferie og selvoppmuntring. Dette ferdigheter som kan gjøre vanskelige øyeblikk du står I bedre.